Da er påsken over. Utstyret virker, håper jeg. Det har nå sjekket at jeg har slått på lyden. Dagens tema er høykvalitetssystem innen logistikk. Strengt tenkt så er det da sånn at når du skal levere et produkt som en kunde ønsker å kjøpe, så må det ha en kvalitet. Den kvaliteten er kanskje lettere å tilby, å skaffe eller få på plass, når det er kunder som er nær der du er, der du produserer dem. Og derfor skal jeg si, den store utfordringen på global logistikk blir da, hvordan klarer du å ta vare på det kvalitetssystemet når du skal sende varen fra en plass der de produserer til kunder langt unna. Og det er kanskje den prosessen som er i fokus hos Gårde. Altså, det går egentlig på markedsføring. Altså, du lover kunden et produkt. Kunden mot til dette produktet. Og så er det spørsmål om de er fornøyd eller ikke fornøyd med produktet. Skal komme til det da. Nok så snart. Men la oss ta en kort oppsummering fra sist, siden det er en stund siden. Oppsummering fra sist er egentlig den siste utlagde forelesningen, for det er den manglende forelesningen som viser seg å ikke være der. Men nå da, vil vi da oppdatere den nest siste utlagde forelesningen, som er forelesning nummer 10. Men det vi kommer til å snakke om hovedsakelig i dag er altså den kvaliteten du kan framskaffe på de produkter du omsetter, og den servicen kunden får, eller opplever at han får, for en kunde i en hand på nynorsk, og derfor så blir det hovedfokus. Det er gjerne sånn at, i alle fall det går det her da, definerer en basiskvalitet, og den basiskvaliteten er også definert både av de som lager produkter, organisasjonen rundt det, men også de kunder som vil kjøpe produkter, altså den eksterne eller utenfra. Og da kommer den servicekvalitetsmodellen inn i en historie av utvikling av det som heter kvalitetskontroll. Og som ikke uventet er skapt i Japan. For de hadde jo det problemet allerede fra de begynner å bygge opp igjen industrien sin etter 2. verdenskrig, at kundene var langt unna. De var globale, og det er derfor de måtte ha et kvalitetssystem som gjorde at kundene ble fornøyd med produktet. Det tok seg tid for å tilpasse, men det er ingen tvil om at japanske biler, for eksempel, japansk elektronikk og så videre, etter kort valgte i alle fall oppfattet til å ha den kvaliteten som kundene fikk for den prisen de betalte. For det er en sammenheng mellom pris og kvalitet som ikke må komme unna, i alle fall når man kan sin mikroøkonomi. Og derfor så bruker jeg å dele tid på å utvikle en formell prosess. Og en av de elementene i den prosessen må være, hva er det som skaper suksess for et produkt du selger? Når vi var på Stokke, så er det ingen tvil om at designet er en viktig. Tenker du en tur innom Econess, akkurat det samme. Designet er en av suksessfaktorene. Men samtidig så er det sånn at når du ser et internasjonalt marked, så vil det finnes internasjonale standarder, og det er da viktig at det produktet tilfredsstiller en sånn standard. Neste gang så antyder at det blir resten av Gårde. Vi har egentlig anledning til å bruke to forelesninger til, og jeg lurer på om ikke vi kommer til å dele det opp. Men det får vi se etter denne forelesningen slutt. Hvis det er spørsmål om prosjektrapporten som det nå forhåpentligvis er ferdig med å skrive, om det er ting det lurer på, mangler og så videre, så ta kontakt. Det har jeg i tillegg fått tilsett i et forsøk på å lage en prøveeksamen på det som blir den nye eksamensformen, der jeg får lov til å ta med deg alle hjelpemidler. Det jeg har sagt i utkastet er at du må lage et svar som tilsvarer 4 timers jobbing i et lokale, ikke hjemme, sånn som det gjør det nå. Så skal jeg få tilbakemelding hvis det vil da. Hjemmeeksamen teler ingenting.
Men det er bare et forsøk på å fortelle dere hvordan en eksamen kan se ut med det nye opplegget. Så det er rett og slett å gi deg en sjanse til å teste ut før du møter opp. For tidligere har jo studentene bare kunnet sett på tidligere eksamen. Og så visst kunne eksamen dreie seg om. Og vi har til og med delt ut et A-svar for en tidligere eksamen. Det kan du ikke gjøre nå, for det er ingen som har hatt sånn eksamen som det skal ha. Så det er bakgrunnen. Ok. Sist snakket vi om logistikkstrategier. Og det er egentlig et mål, å sikre visse mål for organisasjonen på lang sikt, og styre mot en visjon. En visjon ligger langt frem i tid. Derfor skal vi en strategi. Det er en langsiktig tilpassning. I et globalt logistikkmiljø, og det er det vi snakker om i dag også, så trenger du lengre og mer komplekse logistikkopplegg. Kort og godt, for det skal krysse større avstander, det skal fram til kunder som er langt vekke, og som har en helt annen oppfatning av det produkter de kjøper, enn sannsynligvis det du har av kunder lokalt, eller til og med i Europa. Så internasjonalt så kan du ha kunder som, når det blir globalt, ikke vil være de kundene du når med den nye åpningen mot de nye markedene som er enda lenger unna. Så kompleks, rett og slett for at tilgangen for eksempel til logistikkopplegg er annerledes, sannsynligvis mindre, eller i alle fall annerledes utviklet enn det du har i dagens marked. Og nå snakker vi om norske bedrifter. Men det som jeg sa sist i kapitlet, det forrige kapitlet er da, at tredjepartslogistikk vil da være veldig fristende å bruke. Kort og godt for at når du ikke kjenner den nye markedet din, så vil det være selskap som har den innsikten. Men tredjepartslogistikk behøver ikke bety lokale selskap, men det betyr selskap som opererer i internasjonalt marked, som dette her er. Det vi ser jo at handelen globalt vekser. Ikke minst for at Kina, som er den nest største økonomien, handler mer enn de gjort før. Men som følge av at Kina handler mer, så handler de mer med sine naboland, og da har nabolandet også større mulighet til å kjøpe og selge internasjonalt, og da er med på å påvirke volumet av internasjonal eller global handel. Og så har teknologiutvikling gjort det enklere. Jeg har sikkert sagt det før, men poenget er når japanske gjester går ut på japanske restauranter og eter sushi, så får de det som nå fremstår som fersk laks. Det er på grunn av teknologiutvikling. Når blomstrene som ble kjøpt hos Mester Grønn inne i Ålesund sentrum, kommer fra Kenya og ikke fra Nederland, så er det teknologiutviklingen som gjør det. Ikke bare teknologiutviklingen, men en del av det. Og i alle fall er tredjepartslogistikken inne i den forstand at der du fikk frakta fra Amsterdam, ble nå frakta fra Nairobi. Og der som du frakta det med er i utgangspunktet dyr transport, lufttransport. Men på grunn av at det er ledig kapasitet, på grunn av ubalansen i persontransporten til og fra Kenya, så er det rom for å bruke ledig flykapasitet til å flyge motsatt vei. Og da blir den tilbudt mye billigere enn når du har et spesialopplegg. For spesialopplegget, da var vi tidlig innpå med Antonov-eksempelet, altså rødvin, først og fremst, fra Europa, som er fraktet fram til en bestemt dato til kunder i først og fremst i Japan, som er villige til å betale ekstra for det, og på den måten betale for det. Så det er to måter du kan løse tredjepartslogistikken på. Det ene er å ha spesialsidig opplegg til krevende kunder som kjøper eksklusive produkter, for de er priset høyt, og du kan betale ekstra for det. Eller at det er ledig kapasitet for logistikkselskap, som gjør at du kan tilby deg en løsning som er billig, og mye billigere enn han ville vært hvis det var eksklusivt. Men alt dette her er da, skal vi si, som gjør det lettere å ha en logistikkløsning, en logistikkstrategi, som gjør at du når globale kunder. Og så er det kort, kommer mer og mer miljø- og økologispørsmål inn
10 salg av produkt, der miljøet, du trenger ikke bare en stor by i Kina for å skjønne det, det er nok til å være en middelstor by i Norge, bedre kjent som Bergen, for å vite at miljøspørsmål påvirker folk daglig, og på den måten setter fokus på det. Ikke nødvendigvis sånn at folk da plutselig blir mer miljøbevisst, men de ser i alle fall miljøproblemer som kan oppstå. Og den andre siden med miljøaspektet er jo det som heter gjenbruk. At du bruker om igjen det som har vært brukt en gang før. Og du kan bruke om igjen på to måter, tror jeg at vi har fått fram nå. Det ene er at du bruker det om igjen på samme måten, altså tom flaske. Eller at du bruker om igjen del av det. For eksempel når de demonterer en PC, men de kaster ikke alt av elektronikken inn i, for det går an å bruke en del av det fremdeles. Og så er jo selve transportteknologien endret seg. Grunnen til at du kan selge norsk fisk som fersk i Japan, og det er ikke for å komme dit, er jo transportteknologien at du har fryseteknologi som gjør at du kan frakte det uten at det er masse sin konsistent og fremstår fremdeles som ferskt. Og jo mer global og handel du har, jo mer omfattende handel i globale markeder du har, jo større grunnlag er det for å utvikle teknologien, for det er rett og slett mer lønnsomt. Det er flere kunder som er villige til å betale for, og på en annen måte får de frem. Men det største element, eller det mest sentrale elementet, er vel rett å si, i det som utvikler global logistikk, er jo rett og slett at flere og flere land tjener folk mer og mer, så de har råd til å handle. Der de før ville ha stort sett vært enten selvforsynte, eller drevet byttehandel, blir det nå mer og mer omsett handel der folk betaler for, eller selger produkter for betaling for. Og da betyr det at det mer blir handlet. Men vi vet om at et problem er at transport er regulert, og på den måten blir transporten dyrere, og logistikkløsningene koster mer. Men som jeg har sagt, og som er poenget vårt når vi bruker Godde, er at det er i logistikken, altså hele kjeden av forsyning, det er et utviklingspotensiale, og som gjør at vi nå kaller det verdikjedeanalyse. Altså hvor henne ligger av verdier, så går han å takast ut for å dekke de ekstra kostnadene, for det blir ekstra kostnader når det er globalt. Og derfor skal man si at utviklingspotensialet kan være for at du oppdager en trend, en reaksjon, eller at du ønsker å påvirke og skape en trend, altså en aksjon. Begge deler ser vi. Men veldig ofte så er det sånn at det er rundt bedriften som driver fram denne produksjonen og har si, verdikjedeinteresse som kanskje er den sterkeste kreften som påvirker det. Kunden der ute kan være enten nær eller fjern, så det er først og fremst de som ønsker at selskapet, organisasjonen skal overleve, som har sterkest interesse av å utvikle logistikken. Og de som har sagt, og mener fremdeles, at det er en konkurransefaktor. Det setter bedriften i stand til å lettere overleve i kampen om kunden, og de kan tilby den kvaliteten som kunden forventer, som skal komme til enda til, om litt i sted. Så det vi gjør i denne sammenheng er at vi ser på selve organisasjonen, ikke enkeltpersoner eller individ, heller ikke på enkeltfunksjoner, men at hele organisasjonen, altså hele nettverket som er i en organisasjon, fungerer. Og derfor så sier Godde at vi må planlegge for kvalitet, vi må kontrollere for å sjekke kvaliteten, og vi må kunne påpeke der kvaliteten kan bedres, altså et forbedringsopplegg. Og husk, som jeg tror vi sa det første dagen, at i Godde så er fokus kundeservice. Den som til slutt bestemmer verdien på det produktet du selger, er kunden, i form av det han betaler. Det vi vet om de fleste kunder er at det sannsynligvis vil bli betalt mer, men det er et problem som det går an å ta høgde for, i alle fall i enkelte marked. Flyselskap gjør det til daglig, busselskap gjør det,
for å ta to nærliggjørende, som det sannsynligvis bruker av og til. Men for at det skal fungere, så må du altså stadigvæk kontrollere at det fungerer. Og som sagt, jo lenger vekke kundene er, jo mer krevende er det. Ikke bare for at de er langt vekke, avstanden vekser, men også fordi at de er i en helt annen kultur, og lever i et helt annet samfunn enn det du er vant med, og på den måten er det vanskeligere å vite hva de har, i alle fall når du etablerer deg. Og til kort lærer du. Og det er jo disse poeng med i går da. Du lærer etter kort, og den måten. Og da ser det ut som at jeg må justere noen skrivetekniske forhold. Det lover jeg å gjøre før den endelige versjonen blir lagt ut. Men som sagt, mer komplekse og mer krevende for å sikre den kundeservicen som kunden vil ha. Kvaliteten bestemmer verdien, og det er det som er kapittel 13. Hvis jeg slår på litt ljus, ja, alt lys på. Ja, så kan vi bruke tavla i dag. Vi kan ta litt kvitt, og litt blått, og litt oransje. Vi har altså en marknad. Det blir omsøkt en viss mengde X til en pris B. Og det vi vet om etterspørsel er at hvis prisen er høy, så er det få kunder. Hvis prisen er låg, så er det mange kunder. Det vi vet nå er jo at den prisen her som vi betaler til kunden, den er nå både produksjonskostnad og logistikkostnad. Men det er ikke så veldig viktig å tenke på nå. Men det vi tenker oss da er at hvis jeg sier at dette er total omsetningen, så vil en del av den omsetningen skje, la oss si, innlands. De som er lengre vekke, koster det mer å få fram produkter til. Så de kan være EU-europeiske. Og så kommer de som er mye lengre vekke. Og de er da internasjonale, europeiske i dette tilfellet. De er globale. Og grunnen til at prisen må opp er da at du klarer ikke å få det samme produktet som er solgt i nærheten av der du produserer, fram til kunden med den nødvendige kvaliteten før de kommer fram til kunden internasjonalt. Og det er dette vi liker å kalle stressless i Beijing. Der kunden i Sykkylven kan få de billigere enn kunden i Beijing, men det representerer en kvalitet som kunden i Beijing ikke har hatt tilgang til før. Og altså, kan man etter 75? Det er mulig å se, tror jeg. Ja. At kunden i Beijing ikke har det produktet i dag. Så det de får nå er kvalitativt bedre enn det de kjøper lokalt. Og på den måten betaler de mer. Så det er hovedpoenget med et høykvalitetslogistikksystem. Altså, det er dyrt å få produkter fram til kundene som er lengst unna. Altså må det de får ha kvalitet som er høy nok. Så minner vi kort om at det vi sa sist, er at for de fleste norske selskap så er den minste delen av omsetningen global. De fleste norske selskap selger forholdsvis lokalt eller regionalt, så det er bare en liten del de trenger å omsette globalt. I forhold til den totale omsetningen. Altså, et norsk selskap er lite i forhold til den kinesiske markedet. De trenger få kunder i Kina for å få selv produkter til den prisen de må ta, for at det skal være lønnsomt å fremstille. Så ja, det finnes sannsynligvis mange konkurrerende selskap, men antall kunder de trenger for at dette skal være et lønnsomt globalt logistikkopplegg for å selge stressless i Kina, er få kunder betaler nok til å betale hele systemet. Det er fordelen med å være liten og norsk i denne sammenhengen.
Men det betyr da at det vi snakker om i dette tilfellet er altså at du selger produkt i en marknad som ligger langt vekk. Og det vil sannsynligvis være sånn at de fleste selskaper har den store delen, kanskje opp mot halvparten, av kundene lokalt. Og de øvrige kundene som de selger til er forholdsvis nær, altså internasjonalt. Mens den siste delen av kundene er langt borte. Nå snakker jeg ikke om Apple og Microsoft og IKEA og sånt. Nå snakker jeg om de vanlige norske selskapene, og de fleste europeiske selskaper vil sannsynligvis være der. Jeg sier ikke at de er der, men sannsynligvis så kan de være. Det vi får da, er at disse kundene her, som kjøper et produkt, som folk i sykkelvenn er veldig vant med stressless, framstår nå som et helt annet produkt enn de kjøper lokalt. Det betyr at det produkter de får, har en kvalitet og tilbyr med den servicen som er nødvendig, så gjør at de får ikke da i den lokale kjøpesenteret i Beijing. Det er den norske versjonen de kjøper, og den blir oppfattet som å være så god, kvaliteten så høy eller god, at de er villige til å betale ekstra for det. Og det betyr jo at det med kvalitetsservice må nødvendigvis ha et løpende oppdatering. For etter kort så vil jo kundene bli vant med stressless også i Kina. Og det betyr at du må ta høyde for at over tid så endrer det seg. Men hele poenget er da, dette er jo sluttkunden. Det er han som skal betale kostnadene for å få fram produktet dit. Og det er han som skal dekke logistikkutlegget som er underveks. Og da er vi over på, dette er jo den eksterne vurderingen, dette er jo kundene som kjøper det. Men de som fremstiller dette produktet har jo også sin oppfatning av hva service er. Og det er da den interne. Så da er vi over på det som vi innledningsvis snakket om. Kundene utenfor har en oppfatning. De som tilbyr organisasjonen har sin oppfatning av service, og de trenger ikke alltid være samfunnet. Men det store utfordringen som jeg har sagt hele veien er at i globale miljø, så er de ulike element som inngår i det som er oppfattet som kvaliteten, oppfattet ulikt. De legger bredt på andre element i det, slik at det er ulike aspekt som teller med. Så hvis dette er kunden i Kina, dit, så har han sin oppfatning, mens hvis dette er kunden i Japan, så har han en annen oppfatning. Og det enkleste er å tenke seg da, for eksempel eksport av norsk fisk, som nå er stor i Japan, men som kan bli stor i Kina. Men kineseren eter annen type mat enn japaneseren, så derfor kvaliteten for din japansk kunde er at fiskekjøttet er rått som sushi, mens når det kommer til Kina så kan det være i en kokt versjon eller en stekt versjon. Så husk på det. Det trenger ikke være mer enn et lite hav imellom, der oppfatningen av kvaliteten er litt forskjellig, for det er mellom Japan og Kina, så ligger et hav, og jeg tror nesten det heter det Gule Havet, men der kan du sjekke selv ved å google på Gule Havet. Det er i alle fall ikke Sør-Kina Havet, for der ligger ned mot Vietnam, og der krangler kineserne om olje og ikke om fisk. Men det vi kan være enige om da, er at kunder i Kina likner ikke kunder i Ulsteinvik, hvis det er det vi snakker om. Og det snakker om for eksempel skipskonstruksjoner. Mest sannsynlig, og da ser vi her, er at de kundene som er i Ulsteinvik ikke betaler den samme prisen som i Kina. Altså er det rimelig grunn til å tro at kinesiske kunder er mer kresende, for de er villige til å betale mer enn kunder i Ulsteinvik. Og så ser du. Ja, men kineserne tjener så dårlig. Gjennomsnittskineserne tjener nok dårligere enn gjennomsnitts-Ulsteinvikingen. Men det finnes enkelt i Kina som kan betale langt mer enn folk i Ulsteinvik, selv om det sikkert vil tro at Ulsteinviks folk har veldig store inntekter og råd til å betale veldig mye. Så jeg er redd for at de taper i konkurransen mot kinesere. Nå tenker vi ikke stilling til korrupsjonsanklagen mot den tidligere sikkerhetssjefen i Kina. Det tror jeg handler mer om maktkamp enn nødvendigvis om kamp mot korrupsjon og høye inntekter og formuer i Kina.
Og da er vi over på tradisjonell økonomisk teori. Og den sier at hvis du ønsker å ha en høy pris, så må du gjøre produktet eksklusivt. Og man likte å kalle det for eksempel Porsche. Porsche, var det sånn du skriver? Nei, det var det ikke. Lamborghini. Jeg tror det er GH. Jeg tror at du nå kan kjøpe en forholdsvis gammel Lamborghini til, som er brukt til en veldig høy pris, for det er veldig få av dem. Så eksklusiv, eller høy pris, betyr rett og slett få. Mange som kan betale for det, få som vil betale for det, og grunnen til at de vil betale for det er at ingen andre har det. Det er eksklusivt. Og hvis det snur dere rundt i klasserommet, så ser det veldig få som kan si at de har sin Lamborghini stående hjemme. Selv i Ålesund, så tror de må lete langt etter dem. Og folk trodde nok når de begynte å kjøpe Tesla, at det skulle bli eksklusiv. Men det var før norske myndigheter sette ned avgiften på Tesla. Så nå kryr det vel nesten av Tesla, selv i en liten by som Molde, som er mye mindre enn Ålesund. Men altså, ønsker du å gjøre produktet ditt eksklusivt, må du sette en høy pris, så gjør det at få har råd til å kjøpe det. Prisen ekskluderer tall på kunder, og det er hele poenget. Så det vi snakker om når vi snakker om høykvalitetssystem, egentlig at du kan tilby høy eller god kvalitet, og en del av kvaliteten er den servicen du får når du kjøper eller skal bruke og ha tilgang til produktet. Og det koster ekstra mye å få selge. Det man husker på er at det finnes alltid konkurrenter som tilbyr tilsvarende produkt. Grunnen til at du kan ta ekstra mye for det produktet du selger, er kort og godt at det blir oppfattet som mer eksklusivt. Så derfor betyr det at om du får produkt som er billigere, altså lavere pris, så blir ikke det oppfattet som har den samme kvaliteten, eller det blir ytter den samme servicen. Og grunnen til at det går gjennom en internasjonal standard, som er ISO 900:2000, så er det for å få fram dette poenget. Så det kan du lese på egen hånd, som et eksempel på hva er det han tenker på når han tenker seg høy kvalitet? Jo, det skal være minst en gitt internasjonal standard. De fleste vil ønske seg å ligge over av det, og da ser du for eksempel lokalt. Så høy kvalitetssystem er egentlig å gjøre noen kunder litt mer fornøyd, så gjør at de vil utføre litt mer for produktet, og du kan betale der det koster ekstra. Men for selskapet så betyr det jo at hvis du kan innhente de fleste av kostnadene før du selger globalt, så kan du faktisk spare ressurser på den globale tilpasningen, for du har dekket hovedtyngden av kostnaden, for eksempel gjennom investering, å ha utstyr på plass, ha lager på plass, ha butikker på plass, ha salgskjeder på plass, ha kanaler på plass. Så det som kommer på toppen her, det dekker bare de ekstra kostnadene som er der. Og det vil normalt gjøre at du kan gjøre til mindre ressurser. Det koster litt ekstra, men sammenlignet med gjennomsnittskostnaden her, så skal det være mindre. Så du bruker mindre, men kan få mer fornøyde kunder. Så får du dobbelt opp. Du trenger ikke ha det, men det kan være begge det. Total Quality Management, som er omtalt og som dere sikkert kjenner fra før, er altså da med utgangspunkt i Japan, og som jeg sa, langt under kunderne, så de måtte ha et system for å sikre seg at du får den verdien ut av forsyningskjeden. Og derfor så førte Total Quality Management, når det kom opp som konsept, til at de la om forsyningskjeden, det som de kaller Supply Chain Management, så styringen av forsyningskjeden. Men det som gjør at Gordø skriver i lærebok, er at han knytter opp mot markedsføringstilpasning som ligger i verdikjedeanalyser. Og derfor er kvalitetsstyring et element av ulike komponenter som må til.
For det første må jeg ha en leding som fokusert på det, og opptekken av det. Vi kommer litt attende til å snakke om gapanalyse snart. For det andre så er det sånn at organisasjonen må fungere, altså det må være samfunksjon eller samarbeid i organisasjon, slik at alle involverte parter gjør sitt beste. Det betyr jo at alle i utgangspunktet ikke nødvendigvis har den kunnskapen, så de må lære å stoppe. Og det var et eksempel på morgennyheten i dag om et indisk selskap som hadde kjøpt opp et amerikansk dataselskap og tvinget de amerikanske tilsette til å lære opp ifølge de, den de intervjuet på NRK, de indiske tilsette. Og det var så mye snusk rundt at det er vanskelig å si, men poenget er, de kommer og kan ikke systemet, og så må de lære seg. Og sånn gjelder det uansett om det er indisk eller hva det måtte være. En del av det er ukjent med det, og de trenger en opplæring. Og så er det jo sånn at det starter prosesser i en organisasjon, den må styres, og den må sannsynlig styres fra toppen av, for at den skal bli effektiv og fungere best. Og når du da kommer i gang med en sånn prosess, så betyr det at organisasjonen reagerer på det du legger opp til, og kanskje får han gjennomført det han har som mål. I alle fall må de tilsette, fungere og gjennomføre. For det som i siste instans tilbyr kundeservicen er å tilsette. Og det har vi vært inne på i tidligere kapittel, og det husker sikkert Skript, som er min favoritt. Eller hva heter han, kellneren Manuel i Fawlty Towers. Og da er du i enden av prosessen, og det betyr at du har fått den kvaliteten du ønsker, eller håper på, eller satser på. Og den kvaliteten løfter servicen sånn at kunden betaler noe ekstra. Og derfor sier Gorda at det er viktig at ledelsen har vært med på, eller sørget for, at organisasjonen har en visjon. Og den visjonen er sånn at de tilsette henger med i svingarden, for å si det sånn, og er engasjert nok til å sørge for at det skjer. Og det minner jeg om min prosess som jeg startet på, tror jeg, slutten av 80-tallet, der høgskolen da definerte sin visjon. Gjennom å ha en gruppe av de tilsette som styrde prosessen, det var ikke bare toppen som gjorde det, men det var flere, og da sentrale, folk som hadde en posisjon i organisasjon, folk som de øvrige tilsette hadde tillit til, og på den måten klarte du å skape et engasjement. Men det er ikke nok med en visjon hvis du ikke skaper engasjement, og for å si det sånn, et engasjement kan gjøre det lettere å få på plass en visjon. Og det betyr at de som skal være engasjerte er med på å påvirke den visjonen som blir sett. Selve visjonen skal være med å motivere til innsats, men samtidig skal den motivet for innsats være at du lager et produkt som har en kvalitet og en service som gjør at folk beholder jobben sin, altså de lager mer og selger mer og produserer mer. Og derfor så er det viktig at alle som trengs motiveres har en viss mulighet til å definere visjonen. Eller når visjonen er fattet, at de blir meddelt dette her, og at alle som er ikke nødvendigvis involvert i prosessen vet at grunnen til at vi nå legger for eksempel om, er for at vi har en visjon, et mål vi skal nå. Og derfor så sier Gorda, for at dette i hele taket skal fungere, så må det være realistiske mål for kvaliteten. Det skal være realistiske krav på kvalitet den skal oppnå. Det skal ikke være sånn at de som starter prosessen vet at dette er norm alder, det er det minst motiverende som er. Men nå skal ikke vi snakke om fotball eller håndball for den delen. Det må være sånn at de krav som blir stilt, er det mulig å gjennomføre og oppnå. Og at de som skal være med på å skape og få det til, er gode nok til å bidra til det. At det ikke ligger utenfor deres evne- eller kompetanseområde. Jeg tror for de fleste så er det sånn at motivet er at fremtiden blir sikret. Og at du kan si det de ser for seg, både fristet og tiltrekkende.
igjen skulle være første av denne fotballmedia skal dette være. Det er tidlig sesongen da. Og at da de setter av mål er i tråd med den visjonen som de har om kundeservice. Slik at det er en sammenheng mellom mål og visjon. Og da, sånn som jeg husker den prosessen, for jeg var litt mer sånn sekretærrolle, tror jeg hadde. Så jeg skrev og ikke fikk sagt så mye. Men poenget var da at det måtte være en sammenheng mellom visjon og det vi skulle gjøre i det daglige. Så jeg husker at han som ble rektor i etterkant av denne prosessen, han sa da at hvis du har en visjon, så skal den egentlig strekke seg veldig langt. Han tok da det eksempelet at hvis du sikter mot en topp langt der fremme, så kan du risikere at du treffer i verste fall deg selv i foten. Men hvis du sikter mot månen, så kan det hende at du når den toppen som ligger lenger fremme. Så altså, visjon skal være et mål som er forholdsvis langt å strekke seg mot. Sånn som Kennedy definerte det i 1961, når Sovjetunionen hadde skått opp sin første romrakett med en mann ombord, Gagarin, Yuri Gagarin, så bestemte USA for at de skulle være de som sette en mann på månen innen utgangen av 10 året, så var altså 1969 senest, og det skjedde i juli 1969. Og det betyr altså at du har en visjon, den er krevende å nå, det tar lang tid før du når den, men det er viktig å ha en sånn langtrekkende visjon. For det betyr at det du holder på i det daglige, da, løfter deg sånn at du når langt, om ikke helt fram, i alle fall med en god. Servicekvaliteten har det som mål å få ned kostnadene, få til sikrere og bedre levering, øke utbytte av den omsetningen du har i de nye marknadene, og at du øker produksjon. Og i dette tilfellet så ser det ut som at i forhold til dagens produksjon så er dette vel cirka 30% vekst. Så all aktivitet betyr at du skal levere et så godt produkt at du kan øke omsetningen av det, og sannsynligvis ved å få ned kostnaden så vil det i alle fall utbytte øke, men hvis du får opp både omsetningen og holder kostnaden nede, det trenger ikke være begge deler, det skjønner jeg etter kort, men det sier seg selv, så vil det lønne seg. Og snart skal vi ta en kort pause. Men det sentrale for Godin er at de som leier en organisasjon må være villige til å omstille seg. Og grunnen til å omstille seg er at kvaliteten på kundeservicen skal bli bedre. Det går på en høgskole som har bestemt seg nå for at de skal omstille seg. Med som underviser for dere i Ålesund er på en institusjon som har sagt at vi omstiller oss hele veien, men ikke på samme måte som i Ålesund. Så omstilling kan være forskjellig for forskjellige organisasjoner. Men i går der så er det rett og slett å sette en standard og få hele organisasjonen til å bidra til å følge opp dette her. Da tar vi oss en kort pause.